fantastisk vei mot slutten her, da. Det bare, jeg er helt målløs der. Ja, det er helt sjukt. Nå er det faen meg svele. Opp til toppen. Opp til toppen, opp i salongen igjen. I lille toppen. Det er jo det vi skal. Tre kaffe. Jeg betaler for alt. Tre svele. Og en is. Nå skal jeg spise svele. Tipper jeg en sånn autopay-opplegge. Sånn, etter å ha irritert oss så jævlig på sånn der app-styrt betaling, så kommer vi oss i hvert fall ut. Ja, så vidt vi rakk å komme oss ut for det der landet. Og vi vet egentlig ikke om vi har betalt det. Jeg har ikke fått det bekreftet. Men se her. Da skal vi bevege oss langs det her. Det viser seg at det er jazzfestival. Det kan faktisk være... Jazzfestival i Ballestrand. Alle hotellrommene var bortboket et år på forhånd, men vi klarte å få ordnet oss rommet likevel. Så da... Det kostet litt bare, da. Men vi var misfornøyde med første natta. Vi får skylde på at Peter vil i bastu. Ja, men vi snakket om det. Vi bare pratet om det. Vi bare overnatte og koset oss. Ja, bunnpris her. Betaler vannet i bastu. Her, bunnpris må jo ha øl. Du selger øl her. Nei! Det var litt ondt. Han jo står og flirer. Jævla kønt. Er det lov? Er det lov til å behandle kønt? Hva gjør du? Hva gjør du? Om det dekkes på film og bilder eller noen ting. Det er en helt avsindig opplevelse å kjøre under en motor. Nei, jeg snakker så mye. Skal jeg forklare for deg?
Det är våren. Ja. Det är våren. Det är våren. Nej, det är våren. Bladerna växer sekund för sekund. Det er ikke sikkert vi kan stå her i hele tatt, ikke? Nå skal vi inn og se om vi får... Hva synes du om siste delen av turen, Håkan? Ja, fint. Du kjenner hvilken kontrast det er varmt. Ja. Også når du så at fjorden ble blank, da tenkte jeg sånn, det er sykt. Hei! Hei! Vi har boket rom, vi. Vi var så heldige at vi fikk dette. Så... Where is it best to park our bikes? Oh, we can find some space. Yeah, we park just there now, but is that okay to leave them outside there? I think it should be for the motorbikes. And how long will you stay here? Till tomorrow. I'm not sure if some, because you know, the concert will be also in Kvikness. So we won't be parked there then. Is it okay to park here? Because there may need to park a car to turn or something. Yeah. If you pick it up this equipment so or something. Is there any parking in this area? Yes, yeah. Da må vi flytte syklene rundt på andre siden av hotellet da. Vi må kjøre og parker vi. Det gjelder å få rigget av, og så er vi klar. Ja. Jassbein. Skal vi plukke av de vanlige beina og skifte til jassbein? Her er det. Velkommen til jassbein. Nå skal vi se om vi finner oss en heis. Nå skal vi på rom 763. Det lukter fisk mot, eller? Der er jo plass til to stykker i hvert fall. Du var redd for vekt, da! Tenkte du på at vi har spist så mye til frokost, eller? Nei, men han så jo, det var jo ikke akkurat... Du sier jo sånn, Petteren, jeg har jo romslig nå, så hvis du er fornøyd, så er alt bra. Ja. Du tenker at den så helt ny ut?
Ja, det var liksom volum i heisen da, i forhold til... Hva synes du om tapeten og sånn da? Jeg synes den var helt ny. Og da er vi spent som alltid. Ja, vi fikk så utsikt vi. Vi trenger ikke å bruke noe mer tid på det nå. Vi skal slenge oss ned på der litt. Nå skal vi bruke opp siste rest av det minnekortet. Minnekortet har gått fullstendig fullt i dag. I dag skal jeg drikke den øynene først, for den er svakere på. Vi fikk utsikt i dag også. Vi fikk jo utsikt i dag også. Det er jo helt så mye utsikt. Herregud. Skal du ikke opplegg? Planen. En danseplatt også. Ja. Som er det er jo fint opplegg det der. Nei, vi spretter en øl vi. Ja. Støttepils. Sånn, bare for at vi ikke skal slite oss ut, ja. Tenker jeg. Nei, nå har vi jo gått opp hele trappen. Ja. Jeg har jo for så vidt ikke gått opp hele geisen. Vi har fått på oss pikkpakket våre, i hvert fall da. Det har vi. Fortell historien om det grønne armbåndet. Er det ok for deg at du er her? Helt ok, for det jeg sa var sant.